Ivan! Ivan! Det er meg! Hva er det du skal for noe? I dag er det pick-up challenge, men prøv du glemte å si hei. Hallo! Skal vi plukke deg opp? Ja, vi skal plukke opp chicks. Nei. Vi har allerede plukket opp en trillebår, og noen spa-bøtter, en sopekost, akkurat Preben. Oi! Oh. Hva skal vi gjøre sånn, basically? Få høre. Oppdraget er at vi skal ha en pick-up hver. Det har jeg. Med lastepann bak, selvfølgelig. Det er jo en pick-up. Og vi skal kjøre fort og krasje i en motorsyklist og prøve å få han til å lande opp på planet. Du kjører feil vei. Hvorfor sa ikke du fra tidligere? Jeg sa det nå, så fort jeg klarte. Oh my god, du som er så rask. Nei! Den er nylakert, Dennis! Det kostet $16,000. Nå, den fikk jeg politiet etter meg igjen! Det er pick-upen din. Wow! Det gikk ikke. Det var ikke sånn vi skulle gjøre det. Nei, vi skal egentlig ta andre syklister oppe og si. Nei. Jeg har ikke gjort noe gjerne. Ok, men jeg setter på meg med deg, Herman. Ah! Krasjer politiet med, da. Hva synes du om svegen min, Preben? Wow! Det er, jeg kaller det The Paradise Look. Se på meg, jeg har mistet jobben akkurat, jeg. Vet du hvorfor? Nei. Yes, døgg. Og så slår du meg! Men Remen, hva er det som bukser du på da? Jeg har swag opp en gang. Han er også Paradise, hvis du sier sånn. Ok, Remen, jeg sitter på meg. Få se skillsa dine. Jeg er den andre siden av Paradise. Ok, la oss se, Remen. Få se på skillsa dine nå. Få se på skillsa dine! Se fra hvis du ser en fyr på sykkel da. Nei, det er bare en fyr bak det, liksom. Men han er så syk, jeg har ikke krasjet han. First try! Funket som bare F! Ja, ok, yay! Du dreper du meg. Skal du prøve, Dennis? Var det hele ideen for alt? Nei, vi skal egentlig ta andre folk, men ja, din tur, Dennis. Ok, min tur. Nei, jeg skal sitte på, da! Å, herregud, kom igjen, da. Nei, sitt på med meg! Vi er ikke kamera-crew, vi er en drasje litt. Ja, kult det også, Clemen. Stakkars drasje. Det er en sykkel, vi er med sykkel! Jeg må se, han. Preben! Jeg vet jo det, jeg må jo snu for å få fart til å treffe han. Ja, han har kjørt det nedover. Skal du snu? Skal du kjøre gjennom hele byen for å snu, eller? Følg oss! På vei, ja, på vei. Han skal krasje i min rompelig. Nei, du skal krasje i han, så du må egentlig komme foran han. Ja, det jeg tenkte jeg skulle gjøre, men det ble så klikket helt vinklig. Ja, fordi du kjørte jo feil vei. Se nå, se nå! Jeg tror ikke det gikk, Dennis! Kom da, Jan! Han ligger der! Han er borte nå. Han er forsvant. Hysj nå, det går bra nå. Tro meg, neste gang vi spiller GTA nå, og ikke setter syklister, da er det på meg overalt. Da er det kun det. Men det er datter ut, eller? Aaaaah, det er så varmt! Fuck! Ok, nå er vi på landet her. Det må jo være noe... Det er bare lasten. Det er lasten, ja. Nei, det blir kanskje... Det er heller ikke en pick-up. Rumi, vet du hvordan en pick-up ser ut? Ja. Beskriv en pick-up med tre ord. Tre ord! Lasteplan. Det er to. Lasteplan er noe vel ett ord, ikke det da? Ja. I sammenhengene så er det ett ord. Og lav. Lasteplan og lav, det er sånn det beskriver. Lasteplan, lav, liten. Hva med bil med lasteplan? Nei. Ikke beskriv meg med tre ord. Tre ord i en setning, du kan ikke si digg, deilig, tiltrekkende, liksom. Min store bror. Åh, god. Det var ikke Preben, da. En forbannet idiot. Ja, oi, det er Preben, da. Hva er det stoppet for? Vent. Du bestiller en pick-up, du kan se. Ja, jeg har flyttet til Hokksund, vet du. Da får alle som flytter. Ja, det er på brua til venstre, Dennis. Da alle som flytter Preben, de får en pick-up på telefonen sin, sånn. Ring hvis du trenger pick-up eller en sånn rånebil eller noe. Her var det en lastebil. Her var det en bil. Du er kamerakrøy, Ruben. Jeg bare prøver å rydde litt her. Yes! I stedet for å rydde, så skaper du bare mer kaos. Nei, ikke skyt. Det er tidens tregeste. Nei, jeg skal ikke skyte. Ok, ikke spreng oss. Jeg stopper, leken er god. Det er tåregass, Dennis. Det er en tåregass, ja. Gråter det? Ja, gråter av deg. Du må fake tårene dine. Ja. Du orker ikke å gråte. Du har ikke noen følelser, du bare kaster tåregass. Ja, det her er trist, ass. Pssssh, tåregass. Mannen som ikke kan gråte! Kanskje du kan bli avhengig av tåregass? Ja, sånn som nesespray. Hvis du er blitt avhengig av tåregass, så er det sånn at hvis du ikke bruker tåregassen, så er du liksom, blir du så tørr da. Ja. Du blir uttørket hvis du ikke fyrer i gang en tåregass, liksom. Fyrer i gang en tåregass? Ja. Vi har ikke gjort noe av det vi skal gjøre, da. Vi har bare fjasa, egentlig. Non-stop. Kan ikke du bare ta og kjøre langs gangfeltet og plukke opp noen derfra, se om du greier det? Det er en søndagstur, greiene. Ja. Å, der igjen! Hvor? En vanlig pedestrian, altså en vanlig... Ja, kjør på pedestrian. Det her er et dobbelt sjanse.
Nei! Jeg skal bremse da. Oi, nå er jeg politiet til oss da. Hun var jo ikke i nærheten. Du rullet jo. Ja, hun rullet jo nesten oppi da. Hun kom jo på siden. Det var ikke sånn at hun plutselig skulle sprette opp og ta en 90-graders vinkel oppi... Er du dybdeblind eller? Du rullet på min skjerm i hvert fall. Hvor er folk med motorsykker i det spillet her? Her nede kanskje? Oi, det var ikke det jeg skulle kjøre. Snakk om å være dybdeblind! Ja, men det var en vei der nede. Han gikk ned i dybden da. Vi ruller. Woohoo! Åh, der har vi en lastebil da. Den trenger vi ikke. Front mot front kollisjon på neste lastebil og se hvordan vi oppfører oss. Skal vi gjøre det? Hvordan ja. Vi oppfører oss? Ja, hvordan vi... Hvordan tror du? Det blir... AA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 
igjen, der igjen! Full gass, Dennis! Ja, full gass! Kom igjen! Det er kjedelig. Sær? Vi dørte ikke på å si. Det er kjedelig, stemmer da. Ja, ja, da kjører vi videre. Hva er han i dag? Du er veldig flink i balansen, vi, Preben. Ja, ja, ja. Altså, setemuskulaturen, den er... muskulaturen i lårene og beina. Ja, det her går bra, Dennis. Ikke en sånn trekant... Vi skal til fengselet! Se på balansen vår da, det er jo helt fantastisk! Okay. Du... Og så lander jeg på beina! Ja, så! Det blir sånn her, sånn ballett-greie. Sånn. Men greier du å stå stille nå, da? Au! Vågn opp! Kom opp i bil! Hvertfall få lufting til motet. Pick up! Det er en pick up! Hvor? Bak oss! To stykker! Tre stykker! Nei, det var ikke pick up, så der. Det var sånn... Det er en pick up! Det var det vel! Pick up! Ta han der, da. Nei, kanskje ja. Ikke. Da får vi purken etter oss igjen. Ja, det løper jeg, ja. Nei, jeg vil ikke være med på Paradise! Ah, sånn. Ja. Du er ute av Paradise. Au! Det er nesten du, også. Det var en firehjuling eller noe sånt. Der! Der! Nei! Og så krasjer du igjen på den måten! Åh, du hadde én mulighet, Ruben! Én mulighet! Og så bare ødelegger du alt! Dennis, hvorfor er Ruben med? Jeg fikk panikk, ok? Der! Der, der, der! Syklist! Ta han! Ta han bakfra! Ta han, syklist! Det er tøstingen det som vi velger mellom! Jeg tar firehjulingen først. Håksund-fyren. Skal jeg følge etter motsyklisten? Det fikk jeg ikke bra, da. Og han bare henger fortet på. Oi, nå er han her. Oi. Er du sur på meg nå, eller? Nei. Han skal bare teste om han kunne gå av den eller ikke. Ok, det gikk veldig fint. Bra jobba. Du kan gå av og på, sikkert. Ok, Ruben! Hva er planen her? Ok, hvis jeg kjører foran han... Jeg vet ikke hva som han har i ventet han. Men firehjulene er dårlige. Litt vi. Ok. Det må komme en veldig høy fart, det. Åh, det var nesten. Oi, sving! Det er en sykkel bak han da! Det er Preben. Det gikk ikke så veldig bra. Jeg tror vi bare kan konstatere at det ikke fungerer. Kanskje jeg skal rygge på det i stedet for? Ja, men det er veldig varmt, så jeg tror vi burde egentlig gi opp det prosjektet. Vi greide det helt til starten da. Ja, vi greide det helt til starten. Ok, jeg vet at jeg ikke er... Ok, Preben, kom kjør i ræva mi. Og så skal jeg rygge. Kom igjen. Let's go. Men det gjorde vi jo i går. Kom igjen. Ah! Åh, det er fucking nesten! Oi, oi, oi. Så dør jeg. Din tur, Dennis. Sett deg på sykkelen. Så jeg føler om det her, eller? Choose the easy way out. Det var det Dennis følte om det her. Der var jeg serien her. Fuck alle som kjører på sykler i GTA. Kjører på sykler på ordentlig, så er det kult. Ha det. Snakkes. Trykk like hvis du kjører firehjuling og Håksund. Hva hvis du ikke gjør det? Trykk like hvis du ikke gjør det også. Ja. Tror du det er flere som trykker like da? Ja. Tre gang. Jeg tror det blir vanskelig å kalibrere hvem som har firehjuling og hvem som liksom har like. Vi får se da, du. Kanskje. Kommenter i feltet om det er veldig hvis du kjører firehjuling i Håksund. Ja. Eller drømmer om å gjøre det. Kanskje vi skal lage en poll? Ja. Ja. Kjører du firehjuling i Håksund? Du må svare ærlig! Ja. Eller må du det? Kan vi avslutte nå? Ha det!